Takk for det, Tom. Jeg tror alle vet at sykkelen den er bra for folkehelsen, for miljøet og for klima. I andre store byer så har de en langt høyere sykkelandel enn det vi har her i Bergen. Og det henger sånn naturlig nok sammen med investeringer i sykkelinfrastruktur. Vi er opptatt av at det legges til rette på sykkelveier for hverdagssyklistene. Og det er alle oss som kan bruke sykkelen når vi skal på butikken, vi skal på jobb, vi skal på skolen, levere i barnehagen, eller vi bare skal bruke sykkelen for å besøke venner og familie. Så kan du jo stille spørsmål, ja, hvorfor står jeg her og snakker om sykkelveier under en bybanemarsj? Og da er det sånn at de er ikke bare gående syklister, bybanebrukere eller bilister. De aller fleste av oss bruker alle transportformene og tilhører alle gruppene. Og da er det å finne de gode løsningene for å kombinere de ulike transportformene. Det gjør at man noen ganger bruker beina, noen ganger bruker man sykkelen, og noen ganger vil vi også sitte på bybanen. Så må det ikke være noen tvil om at det er bybanen som er motoren i en grønn byutvikling i Bergen. Og sammen med bybanen til Åsane så skal det altså bygges 12,7 km hovedsykkelrute. Hovedsykkelruten den inkluderer altså en sykkeltunnel som går herifra og retning Eidsvåg. Det vil utløse en helt ny dynamikk når man slipper å sykle rundt Eidsvågsneset, sånn som vi gjorde nå, eller over Munkebotn på Turveien. Da får vi langt flere syklene. En sånn samordnet byutvikling, hvor man ser dette i sammenhengen, det tror jeg er en god løsning på dette. Og det er det som skal til for å få en bærekraftig byutvikling. For vi er både gående, syklende og bybanebrukere. Så vil jeg gi en liten honnør til Åsane. Det er virkelig Åsane sin tur. Det er kanskje også den bydelen som det er vanskeligst å ta seg frem på sykkel. Det er en bydel som lider under en byutvikling, hvor alt har dreid seg om motorveier og store parkeringsplasser, og fint lite annet. Det er mange hindringer i veien for å komme rundt i Åsane, og fra de store borettslagene, og fra sameiene, og videre innover til byen, så er det altså rundt Eidsvågsneset som syklene må komme. Og da er det sånn, altså bygger man mer motorvei, så kommer det mer biltrafikk. Bygger man mer sykkelvei, så kommer det også langt flere syklerne. Og da har vi også sett at når bygger man bybanen ut, så kommer det faktisk svært mange bybanebrukere. Så vi i Syklistenes Landsforening, vi er også opptatt av at det skal være øremerkede midler til sykkelinfrastruktur. Vi har jobbet hardt opp for å få det inn i Nasjonal transportplan. Vi har ikke lykkes med det, men målet i Nasjonal transportplan ligger fast. Det skal være 20% sykkelandel i de store byene. Og det krever utbygging av sykkelinfrastruktur. Jeg har forstått det sånn at det er usikkerhet rundt fremdriften av bybaneprosjektet, og dermed også finansieringen av hovedsykkelruten til Åsane. Vi er redde for at det kuttes deler av prosjektet, og at hovedsykkelruten den må være fortsatt integrert del av bybaneprosjektet. Det må ikke kuttes ut ulike deler av det. Sykkelvei må bygges sammenhengende hele tiden. Og avslutningsvis så vil jeg legge til at ordentlig sykkelvei, det er sykkelvei som er fysisk atskilt fra annen trafikk. Det er da man appellerer til nye grupper syklene, og det er det som må til hvis vi skal få en vesentlig økning i sykkelandelen. En siste ting. Alle skjønner at skinnegangen til bybanen må bygges sammenhengende, men det må også sykkelveiene. Sykkelveien må bygges sammenheng, ikke stykkevis og delt. Vi ser alt for ofte at når ting blir litt vanskelig, når det blir litt arealknapphet, så bare stopper sykkelveien, bare forsvinner. Da utløser man ikke den fordelen av de store investeringene samfunnet har gjort. Det er først når man bygger sykkelveien sammenhengende at verdiene kapitaliseres. Så avslutningsvis kan jeg si at sykling, det fremmer helse, det fremmer miljø, det fremmer klima, og vi heier på bybanen for å få på plass en hovedsykkelrute. Takk for meg.